Omvänt statistik. Kapitel 6, sentralgrenseteoremet. Og i denne videoen her så skal vi se på sum av uavhengige stokastiske variabler som er normalfordelt. Så det viktige antakelsen her er uavhengige stokastiske variabler x1, x2, x3. Og da skal vi på den ene siden se på den, i det tilfellet når de stokastiske variablene har en generell sannsynlighetsfordeling, er utstyrt med generell sannsynlighetsfordeling. Og vi skal på den andre siden se på når stokastiske variablene er utstyrt med en normalfordeling med forskjellige forventninger og standardavvik. Så det er denne situasjonen vi skal se på og sammenligne. Men felles for disse der to er at vi har uavhengige stokastiske variabler. I dette tilfellet her, så er det da vi har sentralgrenseteoremet, CLT, for da sier det at hvis vi da summerer x1 pluss x2, og at de har da samme sannsynlighet, det betyr at hvis den der er utstyrt med en sannsynlighet, så la oss kalle det P, ikke nødvendigvis en normalfordeling, men det kan også være det, men en generell sannsynlighet P, og det der er samme, så kastiske variabelen er utstyrt med samme sannsynlighetsfordeling, og den der er da utstyrt med samme sannsynlighetsfordeling, slik at både forventning og varians er lik. Da blir, uansett hva den p-en der er, så vil da summen av disse der, altså y, være normalfordelt med en my y og en sigma y, altså en forventning og et standardavvik. Det skal vi se på detaljene ganske snart. På den andre siden, så hvis vi har da en lineær kombinasjon, der i dette tilfellet, så er den der normalfordelt, og den der er normalfordelt, og den der er normalfordelt, og det kan generelt være forskjellige normalfordelinger, i den forstand at forventninger er forskjellige, og standardavvik er forskjellige. Og vi kan sågar ha koeffisienter A, B og C foran, da vil også denne summen her også bli normalfordelt, men da med en annen forventning, som vi skal da komme tilbake til, og en annen standardavvik som vi også skal komme tilbake til. Så legg merke til likheten og ulikheten her nå. Vi skal se litt mer i detaljene på dette her når vi summerer opp den samme powerpointen helt bakerst i videoen. Men la oss nå se litt på detaljene, så blir dette her klarere. La oss starte med bare med å formulere sentralgrenseteoremet, altså Central Limit Theorem, CLT. Da har vi sånn at vi har stokastiske variabler x1, x2 og x3 og xn som er uavhengig av identiske stokastiske variabler, identisk fordelte stokastiske variabler, altså iid, med samme varians og forventning. Det betyr at e av xi er my for alle i-ene, og variansen av xi, altså variansen til stokastiske variablene, er den samme for alle de stokastiske variablene. Da er det sånn som vi sa i innledningen, at da gjelder det her, nemlig at hvis vi da summerer stokastiske variabler, så vil de i grensa, når vi har uendelig mange forsøk, så vil de bli normalfordelt, og med forventning n my, og dette som standardavvik. Dette her betyr altså at den der er utstyrt med en generell sannsynlighet p, og den der er en generell sannsynlighet P, og den der er utstyrt med en generell sannsynlighet P. Så uansett hva P er, bare er det den samme P-en på en sånn måte at forventning og varians blir det samme, så vil altså da summen Y være normalfordelt i den grensa når N går mot uendelig. Det er altså den ene teoremet som vi skal se på i denne videoen her, altså vi sammenligner sentralgrenseteoremet med den lineære kombinasjonen som vi så på i første slide. Så er det den andre setningen som sier noe om sum av normalfordelte stokastiske variabler. Og den sier at hvis vi da har uavhengige og normalfordelte stokastiske variabler, altså at x1 er da normalfordelt med en my 1 sigma 1, og x2 er også normalfordelt, men med en annen my 2 og en annen sigma 2. Og vi har da for eksempel en tredje stokastisk variabel som også er normalfordelt, men med da en forskjellig sigma 3 og en da my 3 og en sigma 3, altså en forventning og en varians. Da er det sånn at også lineærkombinasjonen, når vi da at den der er normalfordelt, og den der er normalfordelt, og den der er normalfordelt, så er fortsatt også summen normalfordelt.
Altså at normal pluss normal pluss normal er fortsatt normal. Og det er det den her sier, at y-en, summen av dem, er fortsatt da normal med da en forventning my y som er a my 1, b my 2, c my 3. Der a, b og c er den koeffisienten da, som er i lineær kombinasjon, som også inngår i forventninga. Og da den her, x3 er da utstyrt med my 3, som inngår der. X2 er utstyrt med en forventning my 2, som inngår der. Og x1 er utstyrt med en forventning my 1, som inngår der nå. Så når vi har en lineær kombinasjon her, så blir også forventninga tilsvarende lineær kombinasjon. Hva så med variansen? Jo, variansen, med andre ord sigma i andre til y-en, for det er den vi ser på nå, er da a i andre, sigma 1 i andre, b2 i andre, sigma i andre, og c i andre, c3 i andre. Og vi vet at ut fra regnereglene for varians, så vet vi at de skalerer som kvadratet av koeffisientene, fordi at vi har avvik i andre når vi ser på definisjonen av varians. Så det er ikke så unaturlig at vi blir kvadratet her nå, og det viktige antakelsen er det her med uavhengighet, som gjelder både i den setningen her og den forrige. For den forrige setningen vi hadde var sentralgrenseteoremet, mens det her er en helt annen setning, som faktisk ikke har noe med sentralgrenseteoremet å gjøre. Så det her sier bare at en normal summen av stokastiske variabler som er normal, er fortsatt normal. Mens sentralgrenseteoremet, det sier nemlig at hvis du summerer uavhengige stokastiske variabler, uansett hva slags sannsynlighet det de er utstyrt med, ikke det nødvendigvis normal, men det blir likevel normalt bare vi summerer mange nok. La oss ta et eksempel der vi faktisk bruker den siste læresetningen som vi har sett på, med bruksproduksjon og normalfordeling. Og vi kommer til å gjøre noe ganske mye regning og gjøre andre ting før vi helt til slutten kommer på, til poenget, men vi trenger alt det vi gjør foran her for å se poenget med de læresetningene som vi nå har lært. Så litt lang innledning blir det i det oppgaven her, men jeg skal gjøre dere oppmerksom på når vi kommer litt senere på hva som er viktig når det gjelder den læresetningen som vi nå har presentert. En bedrift produserer brus på flaska. 95% sannsynlighet for at en brus ikke har produksjonsfeil. Og det er 3% sannsynlighet for at en brus har en produksjonsfeil. Og det er 2% sannsynlighet for at en brus da har to produksjonsfeil. Det kan være for eksempel etiketten ikke helt riktig, eller at det er noe feil som vi har hatt på med korka og sånne ting. Og da anser de brusfabrikantene det her som produksjonsfeil. Så introduserer vi en stokastisk variabel, og det er x, kaller vi da antall produksjonsfeil for en i tilfeldig valgt brus, og antall produksjonsfeil vi har da i den lille forenklede modellen her, det kan være 0 produksjonsfeil, altså at det er feilfritt, det kan være 1 produksjonsfeil eller 2 produksjonsfeil, det er bare det vi ser på i den litt forenklede modellen her. Så vi har dermed en følgende fordeling p av x, er vist ved følgende tabell. Nemlig at siden det er 95% sannsynlighet for at det ikke er noe produksjonsfeil, det er 3% sannsynlighet for at det er én produksjonsfeil, og det er 2% sannsynlighet for at det er to produksjonsfeil. Og da ser vi at det her er da noe som er oppgitt i tekst, og da har vi tallfestet det her og satt det i matte i en tabellform da, med at p av x er nå sannsynlighetsfordelingen vekta som den stokastiske variabelen utstyrt med, er da gitt ved den tabellen her. Vis at sannsynlighetsfordelingen i tabellen er en gyldig sannsynlighetsfordeling. Og det var denne tabellen her vi da skal vise en gyldig sannsynlighetsfordeling. Løsning. Siden vi har at summen av alle sannsynligheter her nå, som er da p av x lik 0, det kaller vi bare p0, og vi har at p av x lik 1, det kaller vi bare p1, og p av x lik 2, kaller vi da bare p2. Vi bare introduserer den litt forenkla notasjonen her, og da ser vi at vi må summere over alle sannsynligheter, sette inn tallene 95, 03,
og 0,2, og det blir da akkurat 1, og dette er en gyldig sannsynlighetsfordeling. Så den oppgitte sannsynligheten er da gyldig. B. Finn forventning og gi en tolkning av forventningen til den stokastiske variabelen x. Løsning. Forventningen til x. Da bruker vi definisjonen av forventning. Dette her er definisjonen til forventning i det diskrete tilfellet. For dette her er altså en diskret fordeling. Og da ser vi at vi må summere fra 0 til 2 skal det være der. Og da ser vi at vi summerer fra 0 til 2, så fordi at det er da x0 ganger x lik 0, x1 og x2. For vi ser utifra tabellen som vi har som vi hadde oppgitt i oppgaven, at det, verdiene kan ha er her nå. Verdiene den kan ha, det er da 0, 1 og 2 og tilhørende vekt. Så det er altså verdi ganger vekt. Så setter vi inn tallene fra tabellen her nå, at det er 0,95, 0,3 og 0,2, så bruker vi kalkis, og vi får 0,07, som er da forventningen til x. Legg merke til at først formel, så bokstavet her nå, så skriver vi utskrevet, og så til slutt tall, det har vi her, inn med tall, og helt til slutt så er det kalkis. Altså kalkulator, eller GeoGebra, eller Google kan vi også bruke. Så det er den rekkefølgen. Hva så med tolkningen? Jo, I av x det er da forventet antall produksjonsfeil for en tilfeldig valgt flaske brus. Så bare det å gå og se hvordan vi definerte x-en tidligere i oppgaven, så vet vi at vi kan bare henge på e for expectation, altså forventning, så blir det bare forventet, og det røde her, det var det vi definerte x som, og da trenger vi egentlig bare å hekte på den forventningen, expectation, og kalle det forventning, og da får vi tolkningen nesten ganske gratis. Altså, e av x er forventet antall produksjonsfeil for en tilfeldig valgt flaske brus fra produksjon. Så skal vi finne variansen, og gi en tolkning av variansen. Og da, for å finne variansen, så kan vi bruke definisjonen av varians. Det er en mulighet. Men vi kan også regne ut e av x i andre, og deretter bruke variansetninger. Og variansetninger, det er den setningen her nå, fordi at vi har allerede den karen der. Den regnet vi ut i stad, 0,07 tror jeg det var. Vi hadde på forrige slide. Og siden vi har den, så er vi på en måte halvveis. Og da er det enklere for oss og regne ut den blå størrelsen her, e av x i andre, der x'en er innenfor parentesen, og her er den utenfor parentesen, ser vi. Og derfor så hvis vi bare konsentrerer oss om den blå, og regner ut den, så blir det på en måte litt enklere å komme i mål, og litt kortere og litt mindre regning. Vi velger altså sistnevnte fremgangsmåte, altså vi velger å regne ut variansen, og da regner vi ut den der først og fremst, fordi at den andre her nå har vi allerede. Så e av x i andre, da ser vi at når det er x i andre der, så ser vi at da skal det bli x i andre der, for at vekta skal ikke kvadreres. Vekta er en vekt, mens verdien kan endre seg. Og da bruker vi tabellene som vi har oppgitt innledningsvis i oppgaven. Sett inn da her nå for 0, der nå, inn hit. Sett inn for 1, inn dit nå, og sette inn for 2 inn der. Så da får vi 0 i andre ganger vekta, 1 i andre ganger vekta, 2 i andre ganger vekta, og vi får da 0,11. Og da tar vi den der altså, x i andre som 0,11, og setter den inn dit. Og så ser vi at den karen der, uten kvadraten, er 0,07. Og da må vi, og når vi skal kvadrere da, så må vi ta altså den der i andre, og opphøye andre, sånn som dette. Med andre ord, når vi setter inn da inn i variansetningen, så får vi at den der er jo da 0,11, så den er grei. Og så har vi fra tidligere, så har vi at, det skal være rød forresten, der, sånn, så har vi at det er 0,7, og da må vi også huske på,
den i andre der nå. For det er helt avgjørende om i andre står utenfor, eller om det står inni. Det er stor forskjell på det. Og da setter vi det inn i kalkulatoren og får 0,10 cirka, 0,1051. Hva så med tolkninga? Jo, det er akkurat som før at variansen er da forventet variasjon eller spredning, for det er fortsatt sånn at en varians er en forventning. Men hva er det forventning av? Jo, det er forventning av avvike i andre sammenlignet med forventningsverdien. Og da er altså variansen til x er da forventet variasjon eller spredning i antall produksjonsfeil for en tilfeldig valgt brus. Det sier noe om usikkerheten på dette her. Så det tallet her sier oss noe. Og da særlig er det da den tilhørende broren, da, standardavviket, som er da lettere å tolke, og det skal vi snart komme tilbake til. Fabrikken produserer, la oss si, 4500 enheter brus per dag. For hver produksjonsfeil som inntreffer, så taper fabrikken 23 kroner. Vi innfører nå en stokastisk variabel, som er da inntekt per dag. Og siden det er inntekt per dag, så kaller vi den for I. Og det er da prisen på brusen, det er da antall brus som de da, altså P eller pris på brus, N er da antall brusenheter som de produserer da per dag, og vi vet at det er 95% sannsynlighet for at det er feilfritt, så da er det 95 ganger med 0,95. Men inntekten så må vi trekke fra da, på en måte den B-en her, som er 23 kroner, for hver gange antall bruser som vi har da, per dag. Og så må vi gange på X-en, for hva er X? Jo, det skal vi snart komme tilbake til, men der prisen på brus da, er da 15 kroner. Og der X-en vår, det er da antall produksjonsfeil for en tilfeldig valgt brus. Så det betyr at for hver produksjonsfeil, så taper de da 23 kroner. Så derfor så blir da inntekten dette her, det blir da de fleste, 95%, får de jo da en inntekt på prisen ganger antallet, men så får de også en fratrekk, de taper penger, 23 kroner per produksjonsfeil. Og siden da X er antall produksjonsfeil, så blir da dette her et uttrykk for inntekten. Hva er da forventet inntekt per dag på brusen? Jo, da fikk dere løsningen fort. Der hoppet jeg over den, ja. Hva er da forventet inntekt per dag på brusen? Jo, da ser vi løsning. Forventet inntekt per dag på brusen er, og da må vi bruke det uttrykket vi nå nettopp har kommet frem til, nemlig dette her. Og da tar vi bare forventning av det her. Altså, da tar vi det uttrykket her nå, av inntekten, og sette inn i forventningen. Og det er det vi har gjort her, satt det inn her nå. Og da må vi i neste omgang bruke regnereglene vi har for forventning. Det betyr at E skal virke på dette her, men dette uttrykket er jo bare en konstant. Så det betyr at E-en virker da bare på X-en, for det er den eneste stokastiske variabelen vi har på høyre siden. Så, det betyr at I av dette her er jo bare konstanten selv, det var en del av regnereglene vi hadde fra tidligere kapittel, og så skal en da virke på den x-en der nå. Men da kan vi sette inn tallene, fordi at vi vet at prisen er 15, n er 4500, og 0,95 er jo grei. B-en vet vi at det er 23 kroner vi taper for å være produksjonsfeil, n-en er da fortsatt 4500. Og vi regnet ut tidligere i en deloppgave at forventningen av antall produksjonsfeil er 0,07. Og der ser vi hvorfor det er så viktig for oss å ha de tidligere deloppgavene. Og der ser vi hvorfor det er så viktig for oss å ha de resultatene fra tidligere deloppgaver, og det trenger vi ganske generelt å bruke deloppgaven. For det var en grunn til at vi regnet ut E av X tidligere og fant ut at den var 0,7. Fordi at vi trenger den senere, vi trenger den i et litt større bilde. Og da har vi satt inn her bokstaver først, brukt regnereglene, og regner med bokstaver så lenge vi kan.
Og når vi har gjort det, så setter vi inn tall. Og da kan vi bruke det her og sette det inn i kalkulator og får 56 000 kroner dagen. Legg også merke til at i det øyeblikket vi setter inn tall, så setter vi også inn en enhet, i dette tilfellet norske kroner. Så forventet inntekt per dag på brusen er altså 56 880 kroner per dag. Det er forventet inntekt. Så la nå X1 og X2 og X3 og Xn være antall produksjonsfeil i brus nummer 1, 2 og helt opp til N da. Så det er brus nummer N her nå som vi ser på, og vi har N antall brus. Det totale produksjonsfeil per dag er da gitt ved. La nå X1, X2, X3 og Xn være antall produksjonsfeil, brus nummer 1, brus nummer 2, brus nummer 3 og helt opp til brus nummer N. Det totale antall produksjonsfeil per dag for brus er da dette her. Så da er det da summen av antall produksjonsfeil vi har da per dag. Når vi da produserer per dag 4500 brus. Anta videre at 1. Antall produksjonsfeil for brusen er uavhengig, og 2. Antall brus antas å ha samme sannsynlighetsfordeling. Og her lukter det sentralgrenseteoremet lang vei. Og det er det vi skal bruke sentralgrenseteoremet til her nå. Og dette her er da antakelser som vi må ha i bunn for at sentralgrenseteoremet skal gjelde. Og det her er det vi kaller IID. Altså independent identical distributions. Altså de er uavhengige, independent. De er identical, altså samme. Og det er da distributions, eller fordeling på norsk. Så da er det altså IID som ligger i disse antakelsene her. Så her lyser det sentralgrenseteorien med lang vei, og her bør vi da sentralgrenseteorien med alarmen gå i det øyeblikket vi slenger opp disse antakelsene her i en oppgave. Så oppgave E, romertall 1. Hva er forventet produksjonsfeil av brus per dag? Da er altså forventet antall produksjonsfeil per dag er da E av Y, så det er Y vi nå spør etter. Og vi vet at Y er jo lik X1 pluss X2 pluss Xn, og da setter vi inn for Y inn her, og får da altså at vi har da forventninger av en sum. Men da vet vi fra regnereglene for forventning at forventning er da noe som virker på hver enkelt av disse stokastiske variabler, nesten som pilmetoden som vi hadde i matte. Det betyr at E av den der blir denne. E av X2 blir denne. E av Xn blir denne her nå. Og så må vi bruke antakelsen om at alle disse her er like, for den der kaller vi da for my. Og den der kaller vi da for den samme myen, for de er jo samme fordeling, og dermed også samme forventning, for det var den antakelsen vi hadde i stad, IID. Og den der er også den samme forventning av my. Så vi har altså Nils antall, for vi har N sånne, så vi har altså Nils antall slike E av X-a. Og da kan vi sette inn for tallet for det. Denne her bruker vi også bare å kalle for my, eller E av X. N er da 4005, mens forventningen er 0,07. Det var noe vi igjen så på i kapittel A, så vi atter en gang trenger. Og så setter vi inn tallene i kalkulator og får 315. Med andre ord, forventet antall produksjonsfeil per dag er da 315 totalt sett per dag, når vi produserer 4500 brus om dagen. Så legg merke til at overgangen gjelder alltid, altså den overgangen herifra og over til dit, den gjelder alltid. Uansett om vi har uavhengighet eller ikke, det er for forventning, men i forbindelse med varians, så er vi helt avhengige av å ha den uavhengigheten. Så, men akkurat for forventninger, så gjelder det uansett om de stokastiske variablene er uavhengige eller ikke. Så her er det greit. Men vi trenger eksplisitt den uavhengighetsantakelsen når vi skal gjøre tilsvarende gymnastikk for variansen.
Og det kom, den gymnastikken kommer nå. Hva er variansen til antall produksjonsfeil per av brus per dag? Jo, da ser vi at det vi skal finne er altså variansen av antall produksjonsfeil per av brus. Det er altså var av y vi nå skal finne. Så nå er det variansen til y vi skal finne, ikke variansen til x, men variansen til y, der y er summen av alle x-ene. Helt opp til da brus nummer 4500. Og da vet vi fra regnereglene for varians at variansen virker på den, og virker på den, og virker på den, pluss eventuell korrelasjon mellom disse her. Og det her, den uavhengigheten kommer inn, fordi at nå blir det variansen til x1 alene, pluss variansen til x2 alene, pluss variansen til xn alene, pluss eventuelt komplisert kovarians. Men det har vi ikke her på grunn av uavhengighet. Og uavhengighet er et sterkere krav enn ukorrelert, så da kan vi stryke det leddet her nå, som vi har fra regnereglene for varians, på grunn av uavhengighet. Så der er det virkelig eksplisitt vi trenger uavhengigheten. Så da er variansen av summen bare summene av variansen, sånn som dette. Og vi har da 1, 2, 3, 4 og helt opp til n lik 4500 av sånne varianser. Og der variansen til en sånn naken x, det er da bare til en spesifikk brusflaske. Så satte vi inn tallene. Vi produserer 4500 om dagen. Og så fant vi at variansen i en tidligere deloppgave, den fant vi av 0,1051 fra oppgave B eller hva det var, eller C. Og da setter vi inn tallene og får 472,95. Oppgave F. Med forutsetningen som i forrige side, hvilken setning gjelder da? Gjelder da? Når vi har forutsetningen som nevnt tidligere. Jo, med forutsetningen som formulerte oppgaver, som var, altså, disse var de antakelsene vi hadde, at antall produksjonsfeil av brusene var uavhengig, altså x-ene her var uavhengig, og at antall brus antar samme sannsynlighetsfordeling. Så den der har samme sannsynlighetsfordelingen. I dette tilfellet så var det en sannsynlighets P, og den her var en sannsynlighet P, og den her var en sannsynlighet P, og den her var en sannsynlighet P, og det var gitt ved den tabellen som vi husker. Og da vet vi at selv om den der har en P-fordeling, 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 så er summen av dem normalfordelt ifølge sentralgrenseteoremet. Så, vi har, det her er altså IID, uavhengig, identisk fordeling, og da gjelder altså sentralgrenseteoremet. Central Limit Teorem. Så dette her, IID-betingelsene, forutsetningene, de er oppfylt, og da gjelder det store teoremet i statistikk, sentralgrenseteoremet. Så hvilken sannsynlighetsfordeling har da den stokastiske variabelen i? Jo, det ligger jo da i kortet, men det er en viktig deloppgave. Nemlig, ifølge sentralgrenseteoremet så er da den stokastiske variabelen y normalfordelt. Fordi vi har at y er da altså x1 pluss x2 pluss prikk, prikk, prikk opp til xn. Og selv om den der er p-fordelt, med den tabellen som vi husker vi hadde i tidligere oppgaver, og den der er p-fordelt, så blir den der likevel normalfordelt. Og den har en forventning e av y, og et standardavvik, eller varians da, var av y, som skal stå der. Det er det viktige. Og da husker vi fra tidligere deloppgaver at den der var 315 forventninger, og variansen var 472,95. Dem trenger vi i de neste deloppgavene. Så hvor stor må n være, antall forsøk altså, omtrent, for at sentralgrenseteoremet skal gjelde? For det må jo være summere mange nok. Jo, en tommelfingerregel er at sentralgrenseteoremet skal gjelde. Så en tommelfingerregel er at vi må ha ca. 30
forskjellige uavhengige forsøk. Det vil si at det må være en tredje, men vi har jo i vårt tilfelle 4500 forsøk. Så vi er innmari godt innenfor i dette tilfellet. Så dette er en veldig god tilvendelse i vårt tilfelle, fordi at vi har så innmari mange brus som vi produserer om dagen, 4500, som er mye mer enn tommelfingerregelen vår på 30. Ledelsen i fabrikken synes at det er uakseptabelt at det er mer enn 350 produksjonsfeil per brus, per dag av brus. Derfor så er vi interessert i følgende spørsmål. Hva er sannsynligheten for at et slikt uakseptabelt nivå inntreffer? Det vil si, hva er sannsynligheten for at det er mer enn 350 produksjonsfeil per dag? Jo, siden vi nå vet at Y er med veldig god tilnærmelse normalfordelt, så kan vi bruke dette når vi skal regne ut sannsynligheten P av Y er større enn 350. For da bruker vi at forventningen til Y, for det Y vi spør om her, er 350. Vi vet at variansen til Y, for det Y vi spør om her, og ikke X, er 472,95. Og da vet vi at den tilhørende standardavviket til Y, er da generelt sett er det da kvadratrot av variansen til Y. Så setter vi inn for variansen til Y, som er 472, tar kvadratrota av 472, og da får vi 21,74. Det bruker vi da til å sette inn her at variansen, du ser her at forventningen er 315, så setter vi inn standardavviket som er 21,74, og da velger vi denne alternativet i GeoGebra, og tar større enn her nå, altså x er større enn 350, og større enn eller lik her, men det gjør ingenting, for at normalfordelingen er en kontinuerlig fordeling, og da har vi en egen video på hvorfor det er helt i orden å ta x er større eller lik her nå, selv om det er ekte større enn vi spør om her, så gir det det samme svaret, siden det er en kontinuerlig fordeling. Og da får vi dette tallet som er drøyt 5%. Og da ser vi her at det er det arealet her vi da regner ut som er større enn 350, da det er dette arealet, og det er grovt sett 5,3%. Altså, vi har funnet ut at sannsynligheten for at Y er da større enn 350, er da det tallet her 0,0538, som er da 5,38%. Altså, sannsynligheten for at et slikt uakseptabelt nivå inntreffer, det vil si sannsynligheten for at det er mer enn 350 produksjonsfeil per dag, er bare 5,38%. Og da har vi brukt CLT og regnet ut, som en veldig god tilnærmelse her, vi har sett på og begrunnet for at forutsetningene, IID-forutsetningene til sentralgrenseteoremet er oppfylt her, om uavhengighet og at det har samme fordeling, og da har vi også at N er lik 4500 forsøk her nå, altså 4500 brus, som er mye større enn tommelfingerregelen vår, så alt er til rette for sentralgrenseteoremet, og da bruker vi GeoGebra til å regne ut dette her, og der ser vi en del av styrken til sentralgrenseteoremet. La oss nå oppsummere denne videoen her, med der utgangspunktet for begge de to teorema som vi har sett på i denne videoen her, er at vi må ha uavhengige stokastiske variabler. Uten uavhengighet så kommer vi ikke videre i hverken med det ene eller det andre teoremet. For vi ser på det ene da vi har der de stokastiske variablene er utstyrt med en generell sannsynlighetsfordeling, ikke nødvendigvis normalfordeling, men en generell en. Og i det andre tilfellet så ser vi at hvert enkel stokastisk variabel har en normalfordeling. I det tilfellet her, når alle sammen har da en P-fordeling, og det her er det som er CLT, som er sentralgrenseteoremet. At hvis den der har en generell sannsynlighet P, den her er en generell sannsynlighet P, og den der har en generell sannsynlighet P, uansett hva den P-en der er, bare de er den samme for alle sannsynlighetene, alle stokastiske variabler, og vi da tar antall forsøk, går mot uendelig, da ser vi at summen er også da normalfordelt, uansett om det her ikke er normalfordelt. Og da ser vi at forventningsverdien da til my av y, som vi ofte bruker å skrive, er da bare n ganger myen til hver enkelt, der den her har my
Og den der har en my som forventningsverdi, og den der har my som forventningsverdi. Og når vi har n sånne, så er summen også da bare n ganger forventningsverdien til hver enkelt. Tilsvarende har vi for standardavviket, som er dette her, som også da kan skrives når vi skriver ut den kvadratrota her, så blir det sigma i andre her nå, bare kvadratrot av n ganger sigma, sånn som dette. Her er det et helt annet teorem som ikke har noe direkte med sentralgrensetheoremet å gjøre. Det har ingenting med det å gjøre. Og de sier noe helt annet, men likevel så er det veldig likt. Nemlig at hvis den der er normalfordelt, og den der stokastiske variabelen er normalfordelt, og den der er normalfordelt, så blir altså summen av stokastiske variabler fortsatt normalfordelt. Men i dette tilfellet så ser vi at da blir my i, det blir da a ganger my 1, b ganger my 2 og c ganger my 2. Så dette her er en lineær kombinasjon med koeffisienter foran. Og da blir det også tilhørende standardavviket. Det blir a i andre ser vi her, og b i andre her nå, og c i andre. Og her skal det være en pluss der nå. Og da ser vi at, og grunnen til at det blir c i andre her, er at vi vet at variansen går da som avviket i andre. Så derfor så blir det i andre her nå. Så hovedpoenget med denne videoen her er å se at vi på den ene siden har CLT, sentralgrenseteoremet, som sier det at når den der er P utstyrt med en vilkårlig fordeling, så blir det normalt til slutt. Men generelt også vil det være sånn at i denne teoremet her, som er et helt annet teorem, så sier det at normal pluss normal pluss normal er fortsatt normalfordelt. Så prøv å forskille disse teoremene her fra hverandre, men de kan være tilsynelatende like, men de har ikke noe med hverandre å gjøre.